Vi takker deg, vi priser deg. Vi lover deg, Herre. Takker deg fordi at du har kalt oss til å være en velsignelse. Takk, Herre, for at vi kan få lov til å komme sammen, Herre, for å velsigne Israel, for å velsigne ditt folk, Herre. Takk for alt som vi har hørt så langt, Gud. Takk for at du, Herre, er midt iblant oss. Takk at du er dette vidunderlige ord, Herre. Og takk at når dine ord åpner seg, så gir de lys. Takk at du alltid er trofast, Herre, midt iblant oss, når vi samles i ditt navn. Takk, Herre, at du vil gi oss akkurat det som ligger på ditt hjerte i denne avslutningen. Vi takker deg, og vi priser deg, Herre, for i oss selv kan vi intet gjøre, men alt formår vi i deg som gjør oss sterke. Amen. Jeg har merket at det har vært en rød tråd i dette møtet, egentlig helt fra starten og igjennom. Og jeg bare tror at jeg kommer til å fortsette litt i den tråden. Og det er jo helt slik som det står skrevet, at Gud forventer av sin menighet at vi hører hva ånden sier til menigheten. Og det er viktig. For vi kan ikke bare liksom ta et eller annet ut av løse luften, men det er dette å få lov til å komme med det som ligger på Guds hjerte. Det er det som ligger på mitt hjerte. Men før jeg sier noe mer, så har jeg bare lyst til å åpne med noe som jeg ofte har blitt spurt om når jeg er i Israel. Og det er dette at når de hører jeg er fra Norge, så er det faktisk ganske ofte, og det er litt leit, at israelere sier «Åh». Litt sånn nedtur at du er fra Norge. Og faktisk mer enn en gang så har de sagt at «How sad! Norway is the most anti-Semitic country in Europe». I have heard. Altså de sier at de har hørt at Norge er det mest antisemittiske land i Europa. Og da pleier jeg å si nei, det stemmer ikke. Der tar dere faktisk helt feil. Altså Norge har noen problemer når det gjelder Israel spesielt. Og de problemene de sitter først og fremst i mediene våre. Men, sånn som jeg ser det, så er det et resultat av at vi har sannsynligvis, i hvert fall slik som jeg tror, den sterkeste Israel-bevegelsen i Europa. Og det, ja, amen! Og det pleier jeg å si, rett og slett, at no, you're very wrong. Du tar helt feil. Norge, de har noen helt utrolige Israel-venner. Vi har en bevegelse i Norge som har pågått i mange, mange tiår, og som bare tiltar hele tiden. Jeg har forkynt Israel og det profetiske ord nå i 17 år, og jeg ser stor forskjell. Stor forskjell! Det blir veldig stille. Amen! Så er det noen som sier, ja, men stemmer det? Ja, det stemmer helt klart, altså. Fordi at du når inn i sammenhenger som du ikke gjorde før. Og vi når generasjoner, yngre mennesker som man kanskje ikke nådde før. Og det er stadig nye som åpner seg for det. Og sånn må det være, fordi det lar seg ikke stoppe. Fordi det er av Gud. Altså, vi er midt i en strøm som bare ikke lar seg stoppe. Det er helt umulig. Det er en fantastisk velsignelse, rett og slett. Og de som er på den andre siden, de har et problem. Og det var jo noe av dette som kom fram her i han som var før meg. Disse som står for BDS, eller var det DBS, den beste sykkel.
de har jo et problem. Fordi de går imot noe som ikke kan stoppe. Fordi det velsignet av Gud. Det han som står bak, og det han som driver det fram. Og så det jo sånn at der hvor det veldig mye velsignelse, der det alltid også mye motstand. Og det faktisk uten unntak. Det går fra første Mosebok til Johannes åpenbaring i Bibelen. Så det sånn at der hvor det velsignelse, der hvor Gud på gang, der det alltid mye motstand og mye forfølgelse. Det var jo derfor Jesus bare slo det fast at i verden har dere trengsler. Det slik det skal være. Det normalen. Det slik som det skal være, hører du? Du som fortviler fordi du synes det tungt og det kan være mye motstand og sånn. Det normalen i Bibelen. Men Jesus sa noe mer. Det kommer et komma, og så kommer det et men. Og så sier Jesus, men se, jeg har overvunnet verden. Og det jo da spørsmål, vil du lese og fokusere veldig mye på det som står foran komma? Eller vil du fokusere veldig mye på det som står etter komma? Jeg velger det som står etter komma. At han har beseiret. Og hvis dette sant om oss, så det jo selvfølgelig ikke mindre sant om Israel. Fordi Israel satt til å være en velsignelse. Det det første Gud sier når han setter denne etten til side, som han utvelger seg for sin frelseshistoriske plan, så det første han sier at han begynner å tale velsignelse, at jeg vil velsigne deg, Abraham. Jeg vil velsigne deg, og du skal være en velsignelse. Det liksom en sånn oppsummering av alt Gud har tenkt til å gjøre. Han skal velsigne. Og noe særlig mer trengte egentlig ikke Abraham å vite. Jo, at han skulle forlate sitt land, og så skulle han begynne å bevege seg mot et land som Gud skulle vise ham. Men liksom det han fikk med seg, det var det at Gud skulle velsigne ham. Og det var det. Og dere, da må det bli motstand. La meg ta et glimrende eksempel. Kanskje det beste eksempelet. Jeg vet ikke om det det beste eksempelet i Bibelen. Det alltid veldig skummelt å si sånn at det det beste i Bibelen. Og sånn, for det så fantastisk mye bra i Bibelen, at man må alltid være litt forsiktig med å begynne å si hva som best, for da tenker du med en gang at ja, det jo ikke sikkert at det var det aller beste. Men la meg si det sånn, at dette et par vers jeg skal lese for deg, som jeg veldig, veldig glad i. Og jeg synes det så fantastisk, det som står der. Og det sånn at hver gang jeg leser det, så har jeg lyst til å lese det en gang til. Nå har jeg ikke satt noe merke der, men jeg vet jo veldig godt hvor det står, som du skjønner, siden jeg leser det så ofte. Og det 49. kapittel i første Mosebok. Og det når Jakob, vet du, han legger hendene sine på stammene, på representantene for stammene, på hver og en sønn. Og så har han kommet til Josef. Og da det at det tar litt av for Jakob. Han vet jo ikke hva han skal si, ikke sant? Han skal velsigne dem. Men når han velsigner, så taler han profetisk over hver av sine sønner som representerer hver og en stamme. Og så har han kommet til Josef, og da det som det virkelig, hva skal vi si på norsk, han får vann på mølla eller noe sånt nå. Altså det går veldig fort, og han får nesten ikke ordene med seg, for det kommer så veldige ting her. Bare følg med. Jeg hopper egentlig litt ned først, og så går jeg tilbake igjen. Jeg går bare rett inn der hvor det begynner å toppe seg, i det 25. verset. Fra din fars Gud, og han hjelper deg fra denne allmektige, og han velsigner deg med velsignelser fra himmelen der oppe, med velsignelser fra dypet der nede, med bryster og morslivs velsignelser. Din fars velsignelser stiger høyt opp over mine forfedres velsignelser. De når opp
til den evige høyders grense. De skal komme over Josefs hode, over hans isse, han som høvding iblant sine brødre. Wow! Bryster og morslivs velsignelser, det høres velsignet ut. Og velsignelse fra himmelen og fra dypet der nede. Men jeg hoppet over noe i farten her, og det gjorde jeg med vilje. For hvis vi går litt tilbake, så står det noe. Et ungt frukttre Josef. Et ungt frukttre ved kilden. Grenene skyter ut over muren. Og de egger ham. Og de skyter på ham. De forfølger ham. De pilskyttere. Og her, vet du, så Moses ved noe som hører sammen med de velsignelser som kommer ut av hans munn. Han vet jo ikke helt hva han kommer til å si, for det Gud som taler igjennom han. Men det denne koblingen her hos Josef, mellom en som virkelig fikk oppleve prøvelser, ja, noen prøvelser som ingen av hans brødre ble utsatt for. Han ble forkastet av sine brødre. Og han ble ikke bare forkastet, han ble forsøkt drept. Han ble kastet i en brønn. Han ble solgt til ismailittene. Han ble videre solgt til egypterne. Han havnet i fengsel i flere år. Men Gud var med ham. Og velsignelse, det er ikke alltid så godt å se eller skjønne at du er velsignet. For det spørs igjen hvor du har fokuset ditt og hvor du har blikket ditt. På hvilken side av komma. Det var ikke sikkert at det var så lett for Josef å skjønne at han var så velsignet når han satt i et fangehull i Egypt. Men han var utrolig velsignet i et fangehull i Egypt. Og han var det hele veien. Fra begynnelse og til slutt. Og det dette Jakob får lov til å meddele i etterkant. Fordi også han fikk lov å oppleve å være den velsignede. Som fikk oppleve store kamper og prøvelser. Jakob fikk lov til å formidle det, fordi også han fikk oppleve store kamper og prøvelser. Men det var ikke så gærent av meg å si Moses heller. Fordi noen århundre senere, så det Moses som velsigner stammene. Og også han begynner å velsigne Josef sin stamme. Og også han begynner å tale på samme måten, nemlig han kobler sammen velsignelse, prøvelser og forfølgelser. Og sånn er det. Det er vanskelig mange ganger å liksom peke på at det og det er velsignelse. Dette er et produkt av velsignelse. Nå går det bra for meg. Se, Gud har velsignet meg. Se, Gud er med meg. Nei. Å ja. Men ikke glem at når du er i prøvelsene, så er du ikke noe mindre velsignet. Du er sannsynligvis minst like velsignet. Og på norsk så er det en fantastisk kobling i det ordet velsigne. Hvis du ser på etymologien, altså opphavet, og jeg er veldig glad i å gjøre det når det gjelder ord, både på norsk og på hebraisk, og se hva er det det kommer av. Og velsigne er jo ikke så vanskelig å skjønne. Det gir seg jo litt av seg selv. Det er satt sammen av et ord, vel, og så er det satt sammen av og signe. Men hva kommer signe av? Det kommer av å inngravere eller innskrive. Så Gud, han,
Når han kalte Abraham, så signerte han på Abraham at det skulle gå ham vel. Han signerte på Abraham at det går deg vel. Og det uansett Abraham. Og det samme har han gjort med deg. Fordi du har kommet inn i Abrahams velsignelse gjennom Kristus. Så Gud har tegnet på deg at det skal gå deg vel. Uansett omstendigheter. Uansett om det går slik eller slik. Så har Gud gravert det inn i deg. At det kommer til å gå bra allikevel. Det rare med oss kristne er at du kan på en måte trøkke oss under vann som en kork. Men vi farer opp igjen. Fordi han har signert på oss at det skal gå oss vel. Og da mener jeg, uansett hva du sitter med her i kveld, sykdom, konflikter, hva vet jeg? Men uansett, også den dagen som Gud har bestemt at du skal hjem, så skal det gå deg ubegripelig vel. For da flytter du bare høyere opp. Abraham, jeg vet ikke hvor mye visste han om hva er velsignelse. Hva mener Gud når han sier at han vil velsigne meg? Noe av det første han opplever etter at han har gått inn, i hvert fall som vi kan lese om i vår Bibel, det er at han møter hungersnød. Altså han har kommet inn i dette landet som Gud skulle gi han. Det som skulle være så velsignet. Og det første vi leser om er at det blir hungersnød i landet. Hva er det som har skjedd? Har han ramlet ut av velsignelsen? Jeg mener, hvor er Gud? Her har han tatt han ut av et land. Tatt han ut fra hans slekt og ledet han inn i dette landet som han skulle gi han. Og det første som møter han er hungersnød. Abraham, han takler det ikke. Så resultatet av det er at han flykter til Egypt. Og dette er første gang i Israels lange historie at det blir flukt til Egypt. Og det skal skje mange, mange ganger til at det blir flukt til Egypt når det blir problemer og hans folk ikke lenger klarer å stole på at han vil velsigne. Ikke så veldig rart med Abraham. Han er nykomling på veien. Han rømmer til Egypt. Og han har ikke mer enn begynt å nærme seg. Så får han sånne tanker av frykt om at han har en kone som er altfor vakker. Og dette her kommer til å gå helt galt. Og jeg har hatt litt problemer med å skjønne hvor vakker kan hun egentlig ha vært. Altså i en alder av... Men nå ble de jo da ganske mye eldre enn oss. Så hun hadde sikkert da stoppet et eller annet sted i aldringsprosessen som dessverre ikke vi gjør. For det må vi bare tro, fordi farao ble helt syk når han så henne. Og det er akkurat som det gikk troll i ord, for Abraham skjønte at de kommer til å bli helt ville når de så Sara. Så jeg er redd for at Abraham han la nesten opp til dette selv, ikke sant, med sine frykttanker, og det gikk troll i ord. Og farao, han bare må ha Sara. Og Abraham, han lyver og sier at han løy og løy, ikke sant? Hun var jo halvsøsteren hans, men det var løgn. Hun er søsteren min. Og farao gjorde vel mot Abraham. Han ga han en rekke husdyr. Han velsignet han med tjenere. Han velsignet han med alle slags husdyr, og sikkert gods og gaver. Og Abraham må ha hatt det så der. Han må virkelig ha hatt det så der. Med å bli en rik mann på faraos gaver, på en løgn,
Og hvor er Gud oppi dette og i det hele tatt? Men det er bare det at Gud gjorde det ganske klart for farao. Så når farao kommer til han og sier, hva er det du har gjort? Og Abraham må ut med hele språket. Men dere, det fantastiske med denne historien, det er hvordan gikk det egentlig Abraham i Egypt? Altså, det så ut som det gikk ganske dårlig i forhold til at han løy, og i forhold til at han mistet Sara for en periode. Men dere, når han dro ut av Egypt, så dro han ut som en meget rik mann. Han dro ut med en rekke gods, han dro ut med masse husdyr, og alt sammen hadde han fått på grunn av en løgn. Da tror jeg at Abraham begynte å skjønne hva som lå i denne velsignelsen. Den hadde faktisk ikke så veldig mye med Abraham å gjøre. Den hadde bare med Gud å gjøre at han hadde bestemt seg for det. Og velsigne Abraham. Uavhengig av hva Abraham skulle komme til å gjøre i fryktens øyeblikk. Uavhengig av at Abraham faktisk var en mann av kjøtt og blod, og som ble bekymret, ja faktisk livredd, og løy, så ville Gud likevel velsigne. Det kom ikke noe straff, det er det som er så underlig. Men i stedet så lot Gud han beholde alt sammen, og så reiste han ut av Egypt som en meget rik mann, og en mye klokere mann, og en mye tryggere mann, og en mann med mye større tro. For neste prøvelse som møter Abraham, da viser han at han er velsignet. Han er velsignet med en tro som plutselig har sett dagens lys. Og det er når han står sammen med Lot et eller annet sted oppe i Samaria, og så kommer Lot og sier det at dette landet det er ikke stort nok for begge to, eller noe sånt nå, eller han sier det at dette her nytter ikke, vi må dele, og for mine hyrder krangler med dine hyrder, og dette nytter ikke. Og da er det at Abraham viser en generøsitet som ligner på Guds egen generøsitet. For plutselig så sier han til Lot at ja, det er sikkert en god idé. Og så kommer det beste. Lot, hvor vil du gå? Går du til høyre, så går jeg til venstre. Og Lot, går du til venstre, så går jeg til høyre. Og så ser Lot ned i Jordandalen, og den er bare så grønn og full av palmetrær og alle mulige slags vakre trær, og der renner Jordanfloden mye bredere og større enn den lille Jordanfloden som du kanskje har sett i Israel, som bare er en liten bekk i våre norske øyne. Nei, det var den store, brede, fantastiske Jordanfloden på bibelstid. Og han velger hele denne dalen for seg. Og da sier Abraham, godt, Lot, du går dit, og jeg blir her. Og da er Abraham igjen i den skrinne fjellene uten å ane den velsignelse som lå under føttene hans, som fantes under bena hans, fordi at hele Samaria er full av levende vann og kilder og er et av de mest fruktbare områdene i hele Israel. Dette ante Abraham sannsynligvis ingenting om, men han synes bare han står i et skrint og karrig fjelland, og så har Lot valgt for seg hele Jordandalen. Og det var et ulykkelig valg, men hvem visste det på det tidspunktet? Men hvor raus han er! Det er jo han som har fått løftet, det er han som har fått velsignelsen. Og så sier han til Lot, Lot, går du til høyre, så går jeg til venstre. Og går du til venstre, ja, da går jeg til høyre. For et sinnelag! Og det er det sinnelaget som vi kan få lov å bli smittet av, fordi vi har kommet inn i Abrahams velsignelse. Og vi er velsignet av ham som, det står skrevet, eier himmelen og jorden. Sånn var det for Abraham når han møtte Melkisedek. Da hadde han seiret over alle disse kongene som gikk til krig mot kongen i Sodoma. Og Abraham og hans folk, de satte ut etter fordi Lot
bodde i Sodoma, og han ville redde han ut. Og etter at han har seiret over alle disse kongene, så møter han Melkisedek. Og han kommer og deler brød og vin med ham. Og så velsigner han Abraham. Nærmest, tenker jeg, som en sånn, hvor velsignet egentlig Abraham allerede er. Det er kanskje nesten litt sånn som noen ganger i den jødiske bønn. Så til og med så velsigner de Gud. Det er noe underlig. I jødisk bønn så er det helt vanlig å starte bønnen med å si velsignet er du Gud. Eller de simpelthen bare velsigner Gud. Det er litt underlig at noen som er så uendelig mye lavere kan velsigne noen som er større. Men det er noe med dette at Gud er velsignelse. Slik at vi bare tilkjennegir at vi kjenner han og vet hvem han er. Og Melkisedek, han kommer altså for å bare nærmest bekrefte Abraham og den han er i Gud. Og dele med ham. Men det er en hemmelighet her. Fordi Melkisedek, han velsigner ham ifra ham som eier himmelen og jorden. Og rundt neste sving, i hvert fall bare noen vers lenger ned i det samme kapitlet, så møter Abraham kongen av Sodoma. Og det er ingen hvem som helst. Og han har nå fått tilbake hele godset, alle rikdommene, alt som var ført bort fra Sodoma og hele folket. Og så vet han at han skylder Abraham alt for at han har fått alt tilbake. Så sier han til Abraham, han simpelthen vil gi Abraham alt godset. Han bare sier, gi meg folket. Så tar du alt dette, Abraham. Og da er det at Abraham liksom bare, wow, han har lært sin Gud å kjenne. Og takk at han traff Melkisedek, som talte akkurat de ordene som han svarte Sodoma med. Altså, Abraham svarer kongen i Sodoma med de ordene Melkisedek la i hans egen munn. Han sier han vil ikke ha så mye som en krone, på godt norsk, av de pengene. For at ikke du skal si at du har gjort Abraham rik. Han tok ikke en øre av kongen av Sodoma. Og så sverget han ved han som eier himmel og jord. Og dere, hver og en av oss som er her i ettermiddag under dette taket, vi er velsignet av den samme Gud. Ja, han har signert på deg at det skal gå deg vel. Det er ikke sikkert at de som står rundt deg nødvendigvis tenker sånn om deg. Men sånn er det. Er du Guds barn? Tilhører du Jesus Kristus? Så er det signert på deg at det skal gå deg vel. Men det du må lære deg, er å velge hvilken side av komma vil du feste ditt blikk. Vil du feste blikket ditt på han som uttalte den største bekjennelsen verden noen gang har hørt? Nemlig, jeg har overvunnet verden. Eller vil du ha blikket ditt før komma? I verden har dere trengsler. Trengsler som egentlig blir deg til hjelp. For det står også skrevet at alle ting virker til gode for den som elsker Gud. Det er interessant hvis du følger Israelfolket fra første Mosebok og utover, og spesielt når du kommer til der hvor de blir et folk i Egypt og vandringen mot Kanaans land. Så har jeg lyst til å si til deg at når du går igjennom andre Mosebok på ny i Bibelen,
så legg merke til hvor mange folkeslag som angriper dem. Jeg hørte en regissør på Dagsrevyen. Han fikk et spørsmål fordi han skulle sette opp et stykke på det norske teateret. Og da hadde han lest igjennom hele Bibelen. Og så spurte reporteren, hva er det som slo deg mest nå som du har lest igjennom hele Bibelen? Og så svarte han at Gud var en ond Gud i Det gamle testamentet. Med kriger og etnisk rensning. Og i Nytestamentet så bestemte han seg for å bli en god Gud. Det er det som forundret meg mest. Som du skjønner, var denne mannen ikke en kristen. Og jeg skjønte at man skjønner virkelig ikke skriften før man har fått sine øyne åpnet, for å si det sånn. For jeg lurte på, har vi lest den samme Bibelen? Men det går liksom et rykte blant folk om at Gamle Testamentet, det er så mye vold, og det er så mye blod, og Israelfolket, det er jo så mye angrep og så mye krig hele tiden. Men da må du nyansere veldig mye. Fordi hvis du ser gjennom andre Mosebok, så er det stort sett på vei mot Kanaan, så er det stort sett utelukkende forsvarskriger. Faktisk her jeg står nå, så kommer jeg ikke på en eneste angrepskrig før Josva er kommet inn i bildet og de går inn i Kanaans land. Men det er noe helt annet. For da bruker Gud dem til dom. Husk at dette er før Golgata kors. Da kommer jødefolket inn som dom inn over Kanaans folk. Og hvis du lurer på hvorfor de kom med dom, ja, da råder jeg deg til å sette deg ned og bruke Google og leksikon og andre oppslagsverk som du har i din nærhet, og sette deg litt inn i hvordan folkeslagene i dette området levde, og hvilke vold, hvilke perversiteter som nesten gjorde Sodoma til barnemat. Sånn at det at Gud hadde bestemt at nok var nok, og at han faktisk brukte Israelfolket og satte foten ned, det får vi bare godta. Men før de kom til Kanaan, så er det stort sett forsvarskriger. Og som jeg sa her, hvor jeg står nå, kan jeg ikke komme på noe annet, men jeg tar forbehold. Og det jeg vil ha fram, det er dette. At når Gud har sagt at Israel er en velsignelse, så er det en som heter løgnens far. Og han har alltid snudd det Gud sier på hodet, og så sier han det motsatte. Han sier og har sagt at jødene eller Israel er en forbannelse, et problem. Og dette går som en rød tråd igjennom Bibelen. Og det går som en rød tråd opp gjennom historien og like opp i vår tid. At jødene er et problem. Dette er antisemittismens rot. Om de er et problem på grunn av sin religion, eller om de er et problem på grunn av sitt blod, altså simpelthen sin etniske tilhørighet. Det var jo Hitlers mening. Men lenge før Hitler, så mente Spania at de hadde dårlig blod. På 1400-tallet så de jagde alle sammen ut. Sånn at hele tiden så har det hatt denne fellesnevneren at jødene er et problem. Så når Moses og hele folket beveger seg opp igjennom de ulike landområdene, så spør de hele tiden om tillatelse til å fortsette å bevege seg. De spør om tillatelse. Kan vi få fortsette å gå inn i landet? Kan vi få lov å gå inn i Edom? Kan vi få lov å gå inn iblant amorittene? De spør om tillatelse hele tiden til å bevege seg igjennom. Men da, dere, er det at de hver gang så blir de nektet, og så kommer krigene og forfølgelsene imot dem. Jeg har så lyst til å tale så lenge, men jeg ser at det er langt på overtid. Dette ble dumt. Men, dere, i kveld, eller kanskje i uka som kommer, sett deg ned og les om Biliam på nytt.
Det er en utrolig fortelling. For det er liksom, da har det blitt moabittene. Da har det gått fra Edom til amorittene. Og andre folkeslag i området, så har de kommet i nærheten av moabittene. Og da er det at de leier inn Biliam for å forbanne Israel. Og så er det mange av dere som kjenner denne historien. Men jeg har bare lyst til å be dere om å repetere den en av de nærmeste dagene. Og tenke litt over det som står der i forhold til vår egen tid. Fordi at han forsøker av hele sitt hjerte, Biliam. Fordi at hjertet hans er jo ikke der hvor det skal være. Det er jo helt tydelig. Gud måtte jo få et esel til å tale. Fordi at Biliam var bare så innstendig satt inn på dette ene, at han ville forbanne Israel. For det ville gi han makt og ære og posisjon, og gi han adgang og innkomst iblant de som han ville ha tilhørighet hos. Så han var helt besatt på dette, at han ville være med dem, og derfor ga Gud han tillatelse til slutt. Og da tenker jeg på det som Jesus sa, at der hvor ditt hjerte er, nei, der hvor din skatt er, der vil også ditt hjerte være. Og Biliams skatt var ikke der hvor den skulle være. Og til slutt så måtte Gud la et esel tale. Fordi han hadde så inderlig lyst til å være der hvor det var politisk korrekt. Hvor det var rett i tiden. For å være med de store. For du skjønner, Moab var ingen liten konge. Det var ikke et lite folk. Det var et meget stort og mektig folk. Og dessuten så hadde de allerede slått seg sammen med midianittene. Og de hadde slått seg sammen med amorittene. Så du skjønner det, at Biliam ville bare så inderlig gjerne få posisjon og være der. Hvor det lønte seg, der hvor det var politisk korrekt. Men Gud lot han ikke forbanne. Men i stedet så vendte han alle Biliams forbannelser om til velsignelser. Så han måtte bare velsigne. Og for å gjøre en mengde ord som jeg kunne tenkt å dele med dere her, men som jeg dessverre må korte meg inn, så vil jeg bare si det, at på samme måte dere, i den tiden vi er i nå, med boykottbevegelser og alle de som vil prøve å stoppe Israel, de skal ikke lykkes. Fordi at Gud arbeider i den tid med å oppfylle sitt profetiske ord. Så de går imot en bevegelse som er umulig. Fordi Gud har sagt. Og derfor så er deres prosjekt allerede tapt. Så vær frimodig. Og ikke liksom akk og sørg. Og ikke fokuser på feil side av komma. Men rett blikket opp mot han som er full kontroll i denne tid. Gud velsigne dere, alle sammen. Og jeg håper inderlig at vi får muligheten til å møtes også her igjen til neste år her i Stavanger. La meg få lov å avslutte med en liten bønn. Herre, jeg bare takker og priser deg, fordi at du er den Gud som velsigner. Jeg takker deg fordi at du, Herre, har latt oss få lov til å bli en del av dette folket. Jeg takker deg fordi vi tilhører dem, og vi har kommet inn iblant dem. Og vi har fått lov til å få del, Herre, i alt det som rommer dette ordet velsignelse. Gud være lovet i Jesu navn. Amen.